Hello. Welcome to Europe. My name is Eurobird. Will you be my friend? Hvilken stakkars mink måtte lide for den pelsen der? Ingen. En feikepels. Den varm og god. Georg Jensen. Du jo den ripa, jo. Ja, mange takk. Ja. Tror du ikke de jentene rana den bensinstasjonen? Folk burde ha litt bedre selvinsikt, altså. Ja, enig. Ah, sorry.